Ja. Flott. Hvis alle da kan, de få som står, og de er tilgitt, absolutt, kan innta plassene, så skal vi begynne. Verdens matvareprogram fikk fredsprisen, som dere sikkert har sett, og det er vel en ok pris. Provoserer vel neppe noen. Uendelig mye bedre enn at Trump skulle ha fått den. Da hadde jeg gått ned, Carl. Ja, da skal vi begynne, fortsette. Synes det har vært veldig interessant om mye bra så langt, og det kommer vi til å avslutte med også, ikke sant, Per-Erik Torp? Jeg håper det, avdelingsdirektør i Husbanken, og Husbankens bidrag for å få flere inn i boligmarkedet. Vær så god. Takk. Skal vi se. Da fungerer teknologien. Det er en god start. Først og fremst så skal jeg hilse fra Åsmund Kallheim, vår administrerende direktør. Han ville veldig gjerne vært her i dag. Men så ble det sånn at knøt seg til på slutten av uka. Han måtte stikke et annet sted. Men da var det jeg, som heter Per-Erik Torp, er avdelingsdirektør Husbanken Øst, som fikk mulighet til å komme hit. Og som flere har vært inne på tidligere i dag, så er det klart det er en opptur etter å ha sittet og sett inn i en teamskjerm nå siden 12. mars. Og for min del så var det her en bonus å få ta seg en tur til Oslo i dag. Overskriften på mitt innlegg, det er Husbankens bidrag for å få flere inn i boligmarkedet. Og da skal jeg bare starte med å fastslå en ting. Det er at med unntak av litt i underkant av 4000 bostedsløse i Norge, så bor alle i Norge. De aller fleste bor i eiemarkedet. Cirka 950 000 bor til leie. Så bare sånn at vi er tydelige på det. Alle bor i Norge, alle er en del av boligmarkedet. Men vi er aktører på ulike deler av boligmarkedet. Det som er hovedspørsmålet, og som kanskje er noe av det vi i Husbanken er mest opptatt av, det er jo om alle disse i overkant av 5 millioner menneskene bor trygt og godt. Det er noe av det vi er aller mest opptatt av, som jeg også skal komme litt inn på nå. Bare la oss snakke litt om Husbanken, for det er ikke sikkert alle kjenner Husbanken anno 2020. Når jeg skal si litt om Husbanken, så starter jeg alltid med dette bildet. Det er mine tidligere kolleger. Dette bildet er tatt i 1947. Det er en gruppe menn og kvinner som tok toget til Bodø og ble kjørt i fiskeskøyter fra Bodø til Hammerfest, hvor de gikk i land, opprettet Husbankens første kontor ved siden av gravkapellet, som var det eneste bygningen som sto igjen der. Og fra denne bygningen, eller denne brakka som det egentlig var, så begynte disse folka, sammen en hel del andre, å gjenreise Finnmark etter krigen. Og som dere ser her, så har vi et bilde her som viser all boligbygging i Norge fra 1946 og fram til i fjor. Og så ser dere under her Husbankens fotavtrykk. Det vil si, dette viser hvor stor andel av den totale boligbyggingen som Husbanken har vært med på å finansiere fra 1946 og fram til i fjor. Så vil nok de fleste av dere si at dere ser hverken som privatpersoner eller kanskje jobben deres, så ser dere ikke så veldig mye til Husbanken akkurat nå. Og det skal dere være glad for. Fordi vi i Husbanken, vi er motkonjunkturbanken. Og det ser dere her. Når ting fungerer bra, så trekker vi oss tilbake. Når ting ikke fungerer spesielt bra, så kommer vi fram. Så en av våre viktigste oppgaver, det er å være motkonjunkturbanken. Vi har fokus på vanskeligstilte på boligmarkedet. Vi har fokus på å bidra til at vi fremskaffes boliger også til det vi kan kalle for spesielle målgrupper. Eldre, studenter, funksjonshemmede.
Og vi har et distriktsfokus. Det ble nevnt i en av de første innleggene her, at det ikke sånn at boligmarkedet går så det griner i alle kriker og kroker av Norge. Det en del områder også hvor det mer stagnasjon, og der har vi en rolle i forhold til å finansiere en del av de boligene som faktisk faller i verdi når du setter nøkkelen i døra, for vi trenger boliger også i distriktene. Med oss i verktøykassa vår så har vi en del økonomiske virkemidler. Litt om utleie først. Det jo sånn at om et boligmarked skal fungere bra, så trenger vi ikke bare eieboliger, vi trenger også utleieboliger. Vi trenger boliger til studenter, vi trenger boliger til eldre med et pleie- og omsorgsbehov, og vi trenger utleieboliger, enten som kommunen disponerer, eller som aller helst gode profesjonelle aktører stiller til disposisjon for de som trenger å leie. Og akkurat når det gjelder denne delen av markedet, hadde vi lagd denne figuren som jeg viste innledningsvis i forhold til dette markedet, så ville det sagt at, sett at Husbanken nærmest involvert i alt som bygges, alt som produseres her. Så i forhold til denne sektoren, så vil du se et vesentlig innslag av husbankfinansiering. Særlig på studentboliger, utleieboliger som kommunen disponerer, og omsorgsboliger. Så har vi bostøtte. Den skal jeg ikke plage dere så mye med, annet enn å si at dette et veldig viktig virkemidler for ca. 124 000 husstander, som blant de som har den aller laveste inntekten i Norge. Så jeg skal ikke si mer om bostøtta, men det viktig at dere også vet at den fungerer, og fordi den fungerer mot, så det et utrolig viktig virkemidler. Så skal jeg snakke litt om eie. I Husbanken så prøver vi å stimulere tilbudssiden. Det gjør vi gjennom å gi det vi kaller lån til boligkvalitet, som lån til boliger som enten har en livsløpsstandard eller noen særskilt gode miljøkvaliteter. Og som dere ser så finansierte vi nesten 3400 boliger i fjor. Så selv om vi nesten ikke syns på den grafen jeg viste innledningsvis, så ser vi allikevel at når du legger sammen antall boliger, så var det 3400 boliger som fikk finansiering, lånefinansiering fra Husbanken i fjor. Tenkte også bare si en liten annen ting før jeg går over dette på etterspørselssiden, at noe av det vi også i Husbanken nå bruker mye tid på, det å jobbe inn mot kommunene i forhold til å sikre at det lages gode boligplaner. Vi tror at hvis kommunene har gode boligplaner, at bolig både til altså den generelle boligforsyningen og boliger til vanskeligstilte, om det blir godt forankret i det kommunale planverket, så blir det bygd nok boliger, og det blir bygd de rette boligene. Og det bra for markedet. Så noe av det vi nå har mye fokus på rett og slett å jobbe inn mot kommunene for å sikre at boliger generelt, men også da særlig fokus på boliger til vanskeligstilte, blir synlig i det kommunale planverket. Så har vi etterspørselssiden. Det viktigste og mest kraftfulle virkemidlet vi har der, det var jo også statsråden inne på i stad, det startlånet. Startlånet det ikke til alle, men det til de som varig ute av stand, eller ute av stand over lengre tid, til å få lån i de ordinære bankene. Så vi skal være et supplement til det ordinære bankene. De som får lån i en privat bank skal få lånet sitt der. Vi til for de som over en lengre periode ikke kan gå til den private banken og få lånet sitt der. Og så det mange som har hatt fokus på dette her med boligpriser. Det ble sagt innledningsvis i samtalen som var her at denne krisen vi har stått oppi, at det har også skapt en del vinnere. Jeg kjenner meg litt igjen der selv, altså lønna fortsetter å komme inn på konto den, selv om jeg sitter hjemme og jobber på Teams. Rentekostnadene mine nærmest halvert, og boligen min har økt 5-6% til i verdi. Den boligen som jeg bygde i Fredrikstad i 2010, den har hatt en prisstigning på 120%.
Det er en ganske grei investering. Det er klart, da blir jeg en vinner. Men jeg og Husbanken er allikevel ganske bekymret. Og mye på grunn av den utviklingen som vi får beskrevet her gjennom nesten alle innleggene, så blir vi mer og mer bekymret. Fordi det er ikke alle som sitter på det toget som nå går ganske fort og som går ganske raskt oppover. Det er en hel del som står igjen på togstasjonen og ser det toget forsvinner lenger og lenger fram, og avstanden fram til det blir lenger og lenger, og det blir vanskeligere og vanskeligere å kaste seg på. Og dette er en graf som alle bør være opptatt av framover. Dette viser utviklingen i i hushold med vedvarende lavinntekt. Og det dere helt konkret her ser, det er andelen av barn under 18 år som bor i husholdninger med vedvarende lavinntekt. Det er det vi kanskje ofte kaller barnefattigdom. Fra 4% i 2000 til i underkant av 11% nå. Neste tallene for 2018, det blir offentliggjort om noen dager. Det er ingenting som tyder på at dette har gått nedover. I Norge i dag så er det over 35 000 barn som bor i 13 000 familier med lavinntekt, som bor trangt og som bor i leid bolig. Det vi vet i forhold til dette her, det er at barn, de er noe av de som er mest sårbare i forhold til det å bo dårlig. Vi vet at om du bor til leie, så bor du mer uforutsigbart enn om du bor til eie. Vi ser at antall boligbytter for eksempel er vesentlig høyere blant de barna som bor i en leid bolig enn de barna som bor i en eid bolig. Vi har nå fått dokumentert, blant annet i denne forskningsrapporten her, som jeg anbefaler dere å lese, den er veldig god. Vi ser nå at trangboddhet har negativ påvirkning på utdanningsutfall. Man ser at de som bor trangt presterer dårligere enn de som ikke bor trangt på nasjonale prøver på 4. trinn, og det har forsterket seg når man kommer til 8. trinn. Og vi ser også at dette har betydning for veien videre etter ungdomsskolen og etter videregående. Så vet vi det at støy er skadelig, og vi vet også at god geografisk plassering kan gi positiv nabolagseffekt på arbeidsmarkeds- og utdanningstiltak, og vi kan også sette da det negative fortegnet at en dårlig geografisk plassering vil også gi da negativt utslag her. Så det at så mange barn i Norge ikke bor bra, det er alvorlig, og det må vi gjøre noe med. Så det vi i Husbanken jobber med, det er konkrete strategier for å bidra til at alle barn kan bo godt og trygt. Og for oss så jobber vi særlig langs to akser. Det ene er dette her med boligeie. Hvorfor gjør vi det? Jo, fordi vi vet at det å eie sin egen bolig, det gir et bedre, altså mer stabilt bomiljø, som gir bedre oppvekstvilkår. Vi vet at det å eie bolig øker selvfølelse og motivasjon for å bli selvhjulpen. Jeg skal ta et lite eksempel på det, hentet fra en kommune vi jobber opp med. Vi har snakket om leie til eie. Altså du får lov å leie boligen din først, og hvis du oppfyller en hel del ting, så skal du få eie. Det er litt sånn vi er vant til å gjøre det i Norge. Hvis du har gjort det, du må gjøre deg fortjent til det først. Noen kommuner har begynt å tenke litt annerledes på det, og heller tenkt, hvorfor er det egentlig sånn at vi som kommune først skal gå inn og kjøpe boligen, og så skal man oppnå en hel del ting, og hvis man oppnår det, så skal familien få bli boligeiere. Det en del kommuner har gjort nå, det er at de går inn og sier, greit, la oss gi den familien mulighet til å bli boligeiere med en gang. Skulle det skjære seg, så går vi som kommune inn og kjøper den boligen. Det man ser, det er at motivasjonen for å gjøre noe for å unngå å miste noe man har, ser ut til å være veldig mye sterkere enn å skulle gjøre seg fortjent til å få noe.
ganske mange av oss kan kjenne oss igjen på det. Altså, vi har ikke klart å dokumentere dette i så stor skala at vi kan sette to streker under svaret og få det inn i en forskningsrapport, men vi ser helt klare tendenser til det at får du folk inn i bolig, så lykkes vi bedre på arbeid, vi lykkes bedre på utdanning, vi lykkes bedre på språk. Så dette er noe av det vi kommer til å jobbe mye med fremover, og som er kjempeviktig. Og så kommer vi selvfølgelig til slutt til at det er mer lønnsomt å eie enn å leie. Alt vi har hørt her i dag tilsier at det er lønnsomt å eie boligen sin, og vi som eier boliger kommer til å tjene mye penger på det fremover. Derfor så ønsker vi også at de som er en del av leiemarkedet i dag skal få mulighet til å bli boligeiere. Men for å vise ett eksempel. Her er det mange forutsetninger i denne regnestykket her, og jeg har tatt inn de forutsetningene i det siste lysarket mitt, for jeg regner med at dette blir tilgjengelig etterpå, så da kan dere se det der. Vi har bare samarbeidet, altså det er en rapport som kommer fra OsloMet og Oslo Economics, som har sett litt på dette her. Hva betyr det egentlig å være leier, og hva betyr det å være eier? Så her har vi tatt et eksempel på en familie på fire, som kjøper bolig til 2,3 millioner, Det får de finansiert da med 1,8 millioner i startlån, og så får de 500 000 kroner i et tilskudd til etablering, som er et tilskudd som kommunene får tilført gjennom sin ramme, og som de kan velge å bruke i sitt boligsosiale arbeid. Det vi ser her er at denne familien da har en månedlig inntekt på litt i overkant av 28 000. I dette eksempelet så har de en husleie på 9 400. Og når vi omregner det, så ser de at de vil, altså hvis de skal kjøpe for samme prisen, så vil de sitte igjen da med en låneutgift på 6 700. Så når vi da drar oss gjennom dette her, forutsetningene har jeg puttet inn bak her, så ser vi faktisk at når du ser på hva du har disponibelt etter at boutgiften din er betalt, så ligger det over 3 000 kroner høyere hver måned om du eier boligen din enn om du leier boligen din. Og det kan du bruke til nødvendig forbruk, det kan du bruke til å spare. Og hvis vi bare ser på akkurat det elementet her, så viser dette faktisk at i løpet av 30 år så har den familien her 1,2 millioner kroner mer i disposisjon gjennom den perioden, og de har fått et pluss i sin formue fordi også lånet blir nedbetalt, og her har vi ikke regnet inn boligprisstigning. Så dette er bare ett noe forenklet eksempler som viser veldig tydelig at når alt kommer til alt, så lønner det seg å eie boligen sin i Norge, både i forhold til pris, men også fordi det gir mye tryggere og stabile rammer rundt det å kunne leve livet sitt på en god måte, og det er veldig fordelaktig for barn. Her har dere forutsetningene, og de ligger i flansjene som jeg regner med blir tilgjengelig et eller annet sted etter dette seminaret. Og så kan jeg da allerede nå reklamere litt for den rapporten som også kommer etter hvert, og som dere finner på Husbanken sine nettsider. Det er ikke sånn at alle kan bo til eie, uansett hvor gode virkemidler vi har, så klarer vi ikke å få alle inn i en eid bolig, selv om vi har ambisjoner om å få det til, og vi kommer til å fortsette å jobbe for å få det til. Men det er også noen som vil måtte bo til leie, og derfor så har også vi veldig fokus på leiesektoren. Vi ønsker å stimulere til at det bygges utleieboliger av profesjonelle aktører med et langsiktig perspektiv, og vi jobber også inn mot kommunene, som er en betydelig utleier i Norge, og som huser mange av disse barnefamiliene rett og slett til å tenke. Altså, vi må stille noen krav knyttet til boligstørrelse, vi må stille noen krav knyttet til boligkvalitet, bomiljø og ikke minst dette her med bostabilitet. På grunn av husleieloven så er jo de aller fleste kontraktene som inngås i Norge i dag, de er treårige. Og vi ser at for en del barnefamilier så representerer det en utfordring. Så vi jobber nå ganske målrettet med å utfordre litt dette her. Er det nødvendigvis sånn at alle må få en treårskontrakt, eller kan vi begynne å tenke at for eksempel barnefamilier kan få en lengre kontrakt, sånn at vi sikrer at du kan bo i skolekretsen din frem til det yngste barn er ferdig på skolen, og så videre, og så videre. Så her tenker jeg vi må sammen begynne å tenke litt annerledes rundt det der å skape bostabilitet og gode boliger, også for de som ikke kan eie. Avslutningsvis, kort om statsbudsjettet. Vi får 20 milliarder til utlån, det er en styrking.
Det innebærer at vi kan fortsette å prioritere startlån nettopp til den målgruppa som jeg snakket om nå. Det innebærer at vi kan fortsette å gi lån til utleieboliger, og vi kan fortsette å gi lån til boligkvalitet for å få flere livsløpsboliger og flere miljøvennlige boliger. Samtidig så ser vi også i forslaget at vi vil kunne finansiere nesten 300 kommunalt disponerte utleieboliger, 1000 omsorgsboliger og sykehjemsplasser, og 1650 studentboliger. Samtidig som vi får en viktig styrking i bostøtta på 200 millioner kroner. Så alt i alt så synes vi det som er nå presentert, det vil gi oss også gode verktøy til å fortsette å jobbe fremover. For vi, som sagt, det er alle bor, men ikke alle bor godt og trygt, og det er noe av vårt viktigste fokus fremover, dette for å sikre det. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Tarp. Det er hyggelig å høre noen som er fornøyd med budsjettet. Ja. Det er virkelig bra. Ser du tendenser til ghettofisering i Norge? Vi ser noen tendenser i enkelte byer. Og det er en utfordring som vi også jobber mye med. Og det er klart... Tenk deg på barna. Ja, og det er klart for oss, så vi jobber jo mye med nærmiljøsatsinger i flere byer, og det er klart det å jobbe målrettet, både i forhold til etablerte bomiljøer og i forhold til å etablere nye bomiljøer, det å ha fokus på hvordan man kan legge til rette for at gomiljøene blir bra, det er noe vi jobber mye med. Takk skal du ha. Sentralbanken, vår kjære sentralbank, spiller en veldig sentral rolle. Ja. Og ikke minst når det gjelder å analysere utsiktene for norsk økonomi. Ida Volden Bakke. Der kommer du, ja. Du er visesentralbanksjef, og vi venter spent på å få høre hva du har å si. Ordet er ditt, vær så god. Ja, god formiddag alle sammen, og tusen takk for invitasjonen. Jeg har gledet meg til å komme hit i dag, og til denne anledningen til å presentere våre vurderinger av utsiktene for norsk økonomi og boligmarkedet. Det har vært et dramatisk halvår. Ved starten av dette året så var vår vurdering at norsk økonomi var nær toppen av konjunktursyklen. Og renten hadde blitt satt opp 4 ganger siden høsten 2018 og var kommet opp på et litt mer normalt nivå. Og vi så for oss at renten skulle bli værende nær 1,5% i årene fremover, og at arbeidsledigheten ville holde seg lav. Men slik skulle det altså ikke gå. Koronapandemien har ført til at både Norge og store deler av verden er inne i et historisk dypt tilbakeslag. Og for å begrense smittespredningen har nær sagt alle land sett det nødvendig å innføre svært strenge smitteverntiltak. Internasjonalt så omtales denne krisen som The Great Lockdown, den store nedstengningen. I mange land så var fallet i aktiviteten i andre kvartal i år det største som noensinne er målt. I Storbritannia falt verdiskapningen med over 20%. I Norge har nedgangen vært noe mindre. Men også her opplever vi nå den kraftigste økonomiske tilbakeslaget i et enkeltår siden 2. verdenskrig. Og i mars så steg også arbeidsledigheten til historisk høye nivåer. Når økonomien rammes av et så kraftig sjokk, så må vi den økonomiske politikken trå til for å dempe tilbakeslaget. I pengepolitikken så reagerte vi raskt med å sette renten ned. Siden mars så har vi satt renten ned med 1,5%, og det siste rentekuttet kom i mai, da vi satte renten til historisk lave 0%. Så var det sånn at under den første fasen av pandemien, da store deler av økonomien var stengt ned, ja, da var ikke formålet med lave renter først og fremst å stimulere til økt etterspørsel. For lavere aktivitet i deler av økonomien, ja, det var tross alt nødvendig for å begrense smitten. Men et viktig hensyn var å motvirke at
pandemien skulle få langvarige konsekvenser på produksjon og sysselsetting. Levedyktige virksomheter skulle i minst mulig grad måtte avvikle, men heller gå inn i en midlertidig dvale. Lave renter ga reduserte lånekostnader og gjorde det enklere for norske bedrifter og husholdninger å komme gjennom en krevende tid. Pandemien og smitteverntiltakene har rammet ulike næringer og ulike grupper av arbeidstakere svært ulikt. Finanspolitiske tiltak som kontantstøtte til bedrifter, gunstige permitteringsordninger, i en slik situasjon mer treffsikre enn rentekutt. Pengepolitikken i sin natur mindre målrettet, men den når samtidig bredere, og også til de som ikke fanges opp av de finanspolitiske støttepakkene. Det har nå gått et halvt år siden norsk økonomi stengte ned. Under våren så kom smittespredningen under kontroll, og vi kunne gradvis gjenåpne samfunnet, og det har ført til at aktiviteten har tatt seg markert opp de siste månedene. Men norsk og internasjonal økonomi fortsatt inne i en dyp lavkonjunktur. I flere næringer, som reiseliv og kultursektoren, så holdes aktiviteten fortsatt nede av smitteverntiltak. Og jeg tror nok mange oljeleverandører og eksportbedrifter opplever at etterspørselen fra utenlandske kunder lav. Og selv om mange permitterte kommet tilbake i jobb, så arbeidsledigheten fortsatt betydelig høyere enn før pandemien. Og holder ledigheten seg høy lenge, ja, da risikerer vi at arbeidstakere faller varig ut av arbeidsstyrken. Og det kan bli vanskeligere for unge og nyutdannede å få et godt fotfeste i arbeidslivet. Det vil være uheldig for de som rammes, men det kan også føre til at kapasiteten i norsk økonomi blir lavere enn den ellers ville vært. Så vår vurdering i Norges Bank at det dype tilbakeslaget i norsk økonomi tilsier en svært ekspansiv pengepolitikk. På rentemøtet for to uker siden så besluttet vi å holde styringsrenten uendret på 0%. Og der blir den mest sannsynlig liggende en god stund fremover. Vi ser ikke for oss å sette renten ytterligere ned, men inntil det klare tegn til at forholdene i økonomien normaliseres, så bør renten ligges i ro. En lavere rente bidrar til at aktiviteten og sysselsettingen tar seg raskere opp til mer normale nivåer og reduserer risikoen for at arbeidsledigheten fester seg på et høyt nivå. Til tross for en ekspansiv penge- og finanspolitikk, så tror vi at det vil ta tid før aktiviteten og arbeidsledigheten tilbake på nivåene fra før pandemien. Men det stor usikkerhet om hvor raskt den videre gjeninnhentingen vil skje. Og usikkerheten dreier seg ikke minst om omfanget av smittespredningen og hvor raskt en vaksine vil bli tilgjengelig. Den siste måneden har vi sett at smitten har blusset opp, både her til lands og i landene rundt oss. Og det har ikke bare ført til at lettelser i smitteverntiltak blitt satt på vent, men også til at det strammet inn på enkelte områder. Og vi tror det vil dempe oppgangen i økonomien den nærmeste tiden. Så neste år så det lov å håpe at en vaksine blir bredt tilgjengelig. Det vil i så fall kunne løfte veksten. Husholdningene de står for over halvparten av den samlede etterspørselen fra fastlandsøkonomien. Og fallet i privat konsum var den enkeltfaktoren som bidro sterkest til nedgangen i aktiviteten i norsk økonomi i våres. Så hvordan husholdningene tilpasser seg fremover, ja, det viktig for utviklingen i norsk økonomi. Indikatorer for konsumenttillit tyder på at husholdningene blitt mer optimistiske siden i våres, og forbruket har tatt seg markert opp. Og særlig har veksten i varekonsumet vært sterk. Men til tross for det så nivået på samlet konsum fortsatt lavere enn ved begynnelsen av året.
Og for år under ett så venter vi et fall i privat konsum på over 7%. Og det vil i så fall være det kraftigste fallet i etterkrigstiden. Samtidig så har lave renter og støttetiltak fra myndighetene bidratt til at inntektene har holdt seg nok så godt oppe. Og speilbildet av denne utviklingen er at sparingen i husholdningene har økt markert. Den økte sparingen skyldes nok i noen grad begrensninger på hva vi har kunnet og ønsket å bruke penger på det siste halve året, men må nok også ses i lys av den store usikkerheten om de økonomiske utsiktene. Trolig så vil spareraten vende tilbake til et mer normalt nivå fremover. Og vi venter at husholdningenes forbruk vil ta seg markert opp de neste årene. Og oppgangen i forbruket kan komme raskt hvis det er sånn at mange husholdninger nå vil bruke de midlene de har spart opp og lagt til side. På den andre side så kan vi ikke utelukke at alvoret i krisen har skapt en usikkerhet som vil gjøre at husholdningene også fremover vil ønske å spare mer og holde en større sikkerhetsbuffer. Så litt om vår vurdering av boligmarkedet. Og vi har gjort den samme observasjonen som dere, til tross for den generelle usikkerheten som har preget norsk økonomi det siste halve året, ja, så har aktiviteten i boligmarkedet gjennom sommeren vært god, og boligprisene har steget. Og vi tror det har sammenheng med lave renter, men også at økt bruk av hjemmekontor, den midlige lettelsen i boliglånsforskriften, og færre forbruksmuligheter kan ha bidratt. Så merker vi oss også at den økte arbeidsledigheten, ja, den har i stor grad rammet husholdninger med lav inntekt. Og andelen som eier sin egen bolig er lavere blant husholdninger med lav inntekt enn med høyere inntekt. Vi venter at oppgangen i boligprisene vil fortsette i årene fremover. De siste årene så har jo boligbyggingen avtatt noe, mens veksten i antall husholdninger har holdt seg oppe. Så i sentrale strøk, sånn som i Oslo, så har det de siste årene vært bygget færre boliger enn det økningen i antall husholdninger helt isolert sett kunne tilsi. Og vi tror det kan bidra til sterk boligprisvekst i disse områdene fremover. Og vi tror høyere boligpriser vil bidra til å løfte boliginvesteringene, og vi tror også at økte utgifter til ombygging og oppussing vil bidra positivt til boliginvesteringene fremover. Så et lite apropos. Den utviklingen som vi har hatt i boligprisene i boligmarkedet det siste halve året, er ikke særnorsk. Som i Norge så falt boligprisene både i Sverige og i Danmark da pandemien rammet, men de tok seg raskt opp igjen. Og også i andre land som har blitt sterkt rammet av pandemien, så ser vi at boligprisene har steget. Så det tyder på at det er noen viktige felles drivkrefter bak den boligprisutviklingen vi nå ser på tvers av land. I Norge så går pengepolitikken under merkelappen fleksibel inflasjonsstyring. Så vårt hovedmål, det er å sørge for at inflasjonen ligger rundt 2% over tid. Men pengepolitikken skal også bidra til høy og stabil produksjon og sysselsetting, og til å motvirke at finansielle ubalanser bygger seg opp. Og disse hensynene må veies mot hverandre. Og hva som blir tillagt størst vekst, ja, det vil variere litt fra situasjon til situasjon. Men etter flere år med sterk vekst i boligpriser og husholdningenes gjeld, så har gjeldsveksten de siste årene avtatt noe, og boligprisveksten vært mer moderat. Men gjeldsbelastningen er fortsatt på et høyt nivå, og den høye gjelden i husholdningene gjør husholdningene sårbare for inntektsbortfall, boligprisfall og økte renter. Dersom vi hadde fått et kraftig fall i boligprisene i kjølvannet av koronapandemien, ja, så kunne
husholdningene har strammet ytterligere inn på sitt konsum, og utsikter til tap kunne fått bankene til å stramme inn på sin kredittpraksis. Begge deler kunne forsterket tilbakeslaget. Så tiltakene Norges Bank har iverksatt denne våren, er innført både av hensyn til å bidra til høy produksjon og sysselsetting, og av hensyn til finansiell stabilitet. Lavere boliglånsrenter reduserte rentebelastningen for husholdninger med gjeld, og det gjorde situasjonen lettere, særlig for de som fikk redusert sine inntekter. Så var det også behov for tiltak overfor bankvesenet, men i første rekke av forebyggende art. For når økonomien går inn i en dyp lavkonjunktur, ja, da øker risikoen for konkurser. Og de utlånstapene som kan følge, ja, de kan få konsekvenser for bankenes evne til å yte kreditt. Og under finanskrisen for drøye 10 år siden, ja, da bidro nettopp bankenes innstramming av sin kredittpraksis til å forsterke nedgangen i mange land. Så i kjølvannet av finanskrisen, etterkant av finanskrisen, så har reguleringen av bankene blitt lagt om. Og et viktig tiltak var et krav om at bankene skulle bygge opp større kapitalbuffere. Og et slikt tiltak er den såkalte motsykliske kapitalbufferen i bankene. Den er fleksibel, den skal bygges opp i gode tider, og så kan den tæres på i dårlige tider. Og Norges Bank gir Finansdepartementet råd om nivået på denne bufferen. Og i Norge så var den fylt godt opp før pandemien rammet, og det gjorde at vi kunne gi Finansdepartementet råd om å senke kravet til denne kapitalbufferen da tilbakeslaget inntraff. Og formålet var å unngå å redusere faren for at bankene strammet inn på sin kredittpraksis og dermed forsterket nedgangen. Så langt så har utlånstapene i bankene vært begrensede, men det er usikkerhet om tapsutviklingen fremover. Men vår vurdering nå er at bankene er godt rustet til å møte økte tap og samtidig opprettholde kredittilbudet. Så når boligprisen har tatt seg opp de siste månedene, så er det til en viss grad en tilsiktet effekt av de tiltakene vi har iverksatt. Men lånefinansierte boligkjøp innebærer også en risiko. Erfaringsmessig så er det en sammenheng mellom rask vekst i eiendomspriser og gjeld og risikoen for kraftige tilbakeslag lenger frem. Så dersom vi skulle få vedvarende høy boligprisvekst og økende gjeldsvekst i husholdningene, ja, da kan finansielle ubalanser bygge seg videre opp. Og det er en del av risikobildet når vi setter renten. Men også andre virkemidler kan bidra til å motvirke oppbygging av sårbarhet. Som dere vet, så er boliglånsforskriften nå under vurdering. Vi mener at boliglånsforskriften har fungert godt. Den setter en klar grense for forsvarlig utlånspraksis, samtidig som fleksibilitetskvoten gir banken anledning til å yte lån i brudd med kravene basert på en vurdering av den enkelte kunde. Så vi mener at forskriften bør videreføres som et varig tiltak. Så la meg avslutte. Verdensøkonomien er rammet hardt av koronapandemien. I Norge har den økonomiske aktiviteten tatt seg markert opp de siste månedene, men det er et godt stykke igjen til nivåene før pandemien. Så vil jeg understreke at usikkerheten om det videre smitteforløpet og når en vaksine blir tilgjengelig, bidrar til stor usikkerhet om den økonomiske utviklingen fremover, og det gjelder også boligmarkedet. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Ida Woldenbakke. Du tok nå spørsmålet mitt ut fra meg. Men nei, jeg bare forlenger det litt. Altså fordi at du sa at usikkerheten er enorm. Ja. Ikke sant? Og i tillegg så har du altså et valg i USA. 3. november, jeg vet ikke om dere tenker at det også kommer til å innvirke. Og du, altså resultatet, og du har brexit-forhandlingene. Absolutt. Er det verre å være vice-sentralbanksjef nå enn for 20 år siden?
Jeg tror visesentralbanksjefer alltid har noen grunner til å bekymre seg. Ja, akkurat. Og alltid vil understreke usikkerheten. Ja. Og så syns vi jo at dette er veldig interessant også. Ja, det tror jeg vi gjorde for 20 år siden. Akkurat. Mm. Så du gleder deg mer sånn urolig? Nei, det vil jeg ikke si. Det vil jeg ikke si at jeg gjør. Men det er mye interessant å jobbe med. Ja, og så, altså, jeg tror at hvis jeg hadde skrevet på en eksamenbesvarelse, når kommer det til å skje et spørsmål, og så svarer jeg om en god stund fremover. Mm. Det er ikke særlig presist. Nei, men hvis du så, så hadde jeg et bilde av en prognose for renten fremover, og den er ganske presis. Ja, jeg så det. Og den indikerer at renten vil holdes uendret et par år fremover, og så at vi får en første renteøkning i andre halvår 2022. Ja. Men den er beheftet med stor usikkerhet. Ja. Tusen takk for at du kom. Takk. Jeg bare flytter disse her så at det blir en meter mellom ennå, for det må vi passe på, for nå skal vi ha paneldebatt. Og la meg først få lov til å si at plansjene som er blitt brukt, de blir lagt ut på Norges Eiendoms... Neftond.no, ja, tusen takk, Svein, over helga. Sveins nummer er 93094191 hvis noen har spørsmål til paneldeltagerne, for vi skal nå ha en knapp halvtimes debatt som avslutning. Og da vil jeg få lov til å kalle opp, og jeg håper dere alle sammen er kommet. Hanna Gitmark, er du her? Hanna Gitmark er her, ja. Fagsjef i Agenda, tidligere journalist og forfatter. Hvis du kan få velge først hvor du vil sitte. Karin Andersen, er du her, Karin? Der er du, ja. Hun sitter i kommunal- og forvaltningskomiteen for SV. Hun har sittet på Stortinget i 23 år og 38 dager. Det er ikke dårlig det, Karin. Nei. Toril Eidsheim fra Høyre sitter i den samme komiteen. 7 år og 9 dager, så du har litt igjen for å ta igjen, Karin. Morten A. Meyer har vi hilst på. Han kommer og setter seg. Og Carl og Gevin kommer og setter seg. Jeg tror jeg sitter her, jeg. Så kan jeg se. Nå er det jo slik da, altså, tittelen for denne paneldebatten, som vi da skal avslutte med, det er jo om... liksom, er den norske boligmodellen og innretningen rundt den hugget i stein? Og så tenkte jeg, Karl, at vi skulle gjøre det på den måten, siden tre av paneldeltagene ikke har hørt alt det interessante som har skjedd i dag. Kan du gi dem et par stikkord om hva du har hørt som har betydning for debatten? Vær så god. Jeg skal prøve. Kan dere høre meg forresten? Ja. Yes. For det første så har vi vel hørt at boligmarkedet har utviklet seg vesentlig bedre enn fryktet. Og det er bra for folk flest og for norsk økonomi. Det bekreftet også sentralbanksjefen at dette er til en viss grad tilsiktet, fordi det betyr så mye for husholdningenes kjøpekraft. Og det er jo med å holde liv i bedriftene og bankene. Så man kan si at... nå er vi glad for at boligprisen stiger litt mer enn normalt. Før 12. mars så var vi glad for at det gikk nesten flatt de siste 3 årene. Så er det vel en ganske bred konsensus om at boliglånsforskriften fungerer godt. Boliginvesteringene tar seg opp, men vi kommer neppe på de nivåene som var før 12. mars, og det har mye å si for sysselsettingen. Det er ca. 250 000 mennesker i dette landet som er knyttet til boligindustrien, altså boligbygging med videre. Og så har vi hørt fra mange at den norske boligmodellen fungerer egentlig utrolig godt. Vi må passe oss for svenske og danske tilstander. Snittalderen er på førstegangskjøperne er 28 år, og den er nesten uendret de siste 10 årene. Litt større utfordringer i Oslo enn for øvrige i landet. Så har vi fått prognoser for perioden 2020-2023, som viser at vi trenger ikke å være bekymret for boligmarkedet i Norge, men i det andre landet, som heter Oslo, så er det grunn til bekymring. Og det henger sammen med at Oslo skiller seg veldig fra alt annet. Det bygges nok boliger rundt i det ganske land, men i Oslo så bygges det alt for lite, og det bygges dels feil, vil noen påstå. Og vi tror ikke at alternative modeller løser hovedutfordringene. Da. Og så er det også en utfordring med infrastrukturutvikling. Når det
man begynte å tenke på fornebanen 1997, for å bruke det som et eksempel, og spaden enda ikke i jorden, så det et problem, for det påvirker boligutviklingen. Så har vi fått høre at det grunn til stor bekymring for barnefattigdom. Det 177 000 fattige i dette landet, som virkelig fattige. Husbanken har fått en ramme på 20 milliarder for å prøve å hjelpe de som kan hjelpes inn i eiemarkedet, fordi det vil være direkte lønnsomt for de familiene å eie stedet for leie i forhold til løpende kostnader. Og de som ikke kan eie, de skal få leie i bedre boliger, og da løsningen med Husbanken å få de profesjonelle utbyggerne til å bygge leiligheter som passer for behovet. Det vel sånn i grove trekk det vi har lært om boligmarked og boligmodell i dag. Skulle tro du var journalist. Ja. Fungerer stort sett godt da, for å si en overskrift. Og skal vi ta en rask runde på det med dere tre som kom nå? Karin Andersen, fungerer det stort sett godt, boligmarkedet? Ja, for de som innenfor og får lån, så fungerer det jo godt. For det å eie sin egen bolig jo noe av det mest ekstremt lønnsomme du kan gjøre. Og det også noe av det som gir folk trygghet i livet sitt. Men de store forskjellene vi ser nå, altså alle de som ikke har råd, de som ikke kommer inn, det blir sagt her nå at det ligger omtrent stabilt, det gjør jo ikke det. Andelen av de med dårlig råd som eier sin egen bolig går jo ganske kraftig ned. Og det betyr at vi kan ikke fortsette som før. Hvis vi tenker at flest mulig skal komme inn på eiemarkedet, og også at de som må bo til leie, enten fordi de vil, jeg litt opptatt av den friheten også, ja. Det kan hende det en frihet, eller at de må, at de kan bo tryggere og billigere enn det de gjør i dag. Og da mener jo vi at vi nødt til å se på det. Altså jeg kjøper ikke den der svenske tilstander og sånn. Det er de fleste, veldig mange land, har flere boligmarkeder. I Norge har vi nesten bare ett. Altså det marked, enten det leie eller eie. Og det vet vi ikke løser alle boligbehov. Da blir det på en måte noe annet. Og det som du ikke var inne på, det kan godt hende dere har snakket om her før i dag, jo hvordan vi får på en måte mer og mer segregerte boligmiljøer. Ikke bare i Oslo, men også ellers. Og at utbyggerne liksom bygger for dem som har tjukk lommebok og venter til de har fått solgt alt, og til og med selger hele sulamitten til utleiere før de som trenger en bolig får lov til å være med og by på det. Og det er en del av de grepa der vi nødt til å få endret, sånn at vi mener at vi trenger mer av på en måte det som før var sånn vi tenkte med borettslags modeller da, du, Karin, der du har andre. Karin Andersen, vi skal ta det, liksom, hva bør endres først og hva bør gjøres først, men liksom, hva bør på jakt nå? Altså det første vi har sagt er... Ja, men det tar vi okay. Neste runde. Bare ja, først okay. En kommentar om det stort sett fungerer godt. Tore Leidsheim, gjør du det? Ja, jeg mener i høyeste grad at norsk boligpolitikk i stort har vært en suksess. Når vi ser det at 8 av 10 eier sin egen bolig, så er det viktig. Det er en viktig del av velferdssamfunnet vårt. Det å eie en egen bolig, det er trygghet, det er akkurat som Karin er inne på. Trygghet, sikkerhet, stabilitet, som er veldig viktig. Men så skal vi også ta inn over oss at det er ikke alle som har lyst til å eie sin egen bolig. Og kanskje i de tider som vi står i nå, så har vi behov for fleksibilitet. Vi har behov for fleksible løsninger som bidrar til at det er enklere å ha mobilitet i landet. Man må gjerne flytte på seg i kortere eller lengre perioder, så det må alltid være et både og. Det må være et godt leiemarked, og det må være et godt boligmarked. Så har vi utfordringer, men da mener jeg at det aller, aller viktigste vi kan gjøre der, før vi begynner å gjøre graverende og store endringer i norsk boligpolitikk, det er at vi må se at Norge er et langstrakt land, og det er store forskjeller. Primært så er problemstillingen i dag, den er knyttet til Oslo. Og så må vi være årvåken for hva som skjer i andre byer rundt om. Og den byen som jeg bor i nærheten av, den har et potensial til å utvikle seg i feil retning. Og gjøre akkurat den samme feilen som Oslo har gjort. Og det er å tilrettelegge for lite boliger. Altså vi må ha trykket oppe og sikre et mangfold og valgfrihet.
Toril, jeg vet ikke om jeg sa det, men jeg sa jo at Karin definitivt er fra SV, og du er fra Høyre, da. Bare sånn at det også er sagt. Ja, Hanna Gittmark, Agenda, fagsjef der. Fungerer det helt ok, boligmarkedet? Nei, jeg synes ikke det. Det er to primære årsaker til at jeg er bekymret for utviklingen i boligmarkedet. Det ene er den siste plansjen som var oppe her fra Norges Bank, som viste at vi i Norge har hatt uavbrutt høyere gjeldsvekst enn inntektsvekst siden slutten av 1990-årene. For ofte så sier man at for de som er inne i boligmarkedet fungerer det godt, og det gjør det jo til festen er slutt. Og med så høy gjeld, så kan den festen ta slutt. Enten fordi det kan bygge seg opp en boble innenfra, som jeg tror vi var ganske nær i 2016, men som man selvfølgelig ikke ser før den sprekker. Og når man får store kriser, som denne, som heldigvis da, vil jeg si, det er ikke sånn at det går å håpe på en krise, men som kan få stor påvirkning for alle, også de som tilsynelatende er med på en fest nå. Den andre grunnen er dette som spesielt Karin Andersen var inne på, at vi har store forskjeller, ikke bare mellom folk med ulik tykkelse på lommeboka, men mellom folk i by og land, og de forskjellene forsterker seg gjennom generasjoner. Så er selvfølgelig leiemarkedet, vil jeg kalle det et veldig sårt punkt i hele den norske boligpolitikken. Fordi vi har vært så opptatt av eilinja, så har vi et leiemarked som ikke fungerer, for vi har ikke brydd oss om det. Og det verste mener jeg jo at vi fører jo da, som vi sikkert kommer tilbake til, som jeg er spesielt opptatt av, mangelen på beskattning av bolig, gjør jo at den norske politikken bidrar til disse utfordringene, både bidrar til at prisene presses opp, men også til en ordning som i seg selv er omvendt omfordelende. For vi som eier de dyreste boligene får mest subsidier av staten. Ja, og beskatning og boliger, det skal vi boke om. Ja. Ja. Før vi da tar hva må gjøres først, og hva haster det mest med, naturlig nok, skal dere to kommentere hva vi nå har hørt. Morten, vær så god. Jeg tenker at det er viktig. For det første så synes jeg det er veldig bra at vi klarer å løfte boligpolitikk høyere opp på den politiske dagsordenen. Jeg hadde satt veldig pris på om vi alle sammen bidro til at dette fikk den oppmerksomheten det fortjener inn mot valgkampen som skal føres foran stortingsvalget i 2021. Men jeg mener det er viktig at den skal være basert på kunnskap, fakta og innsikt. Jeg synes det er ganske drøye påstander å si at vi ikke har et fungerende leiemarked i Norge. Vi har et leiemarked som i stor grad fungerer veldig bra. Det er mange private, ryddige utleiere som sørger for at studenter, folk som rammes av plutselig samlivsbrudd, får ryddig, ordentlig, skikkelig leieforhold hos folk som er opptatt av å ta vare på leieboeren sin. Så jeg synes det er ganske drøye påstander om å si at vi ikke har et fungerende leiemarked i Norge. Og så har jeg bare lyst til å, det er naturlig at jeg gjør det, si at går du til husleietvistutvalget, så tyder det ikke på at det er den vanlige familien som leier ut boligen til en leietaker som utgjør problemet. Det er noen større kommersielle aktører, og det er særlig kommunene som blir rammet når ting kommer opp i husleietvistutvalget. Og så reagerer jeg også på at det etableres et bilde at bolig ikke er beskatningsobjekt. Rentefradraget er vesentlig redusert de siste årene. Vi har en stadig økende eiendomsskatt i mange kommuner. Så det er jo ikke riktig at bolig i dag ikke er beskattet. Du har en gevinstbeskatning på salg av sekundærboliger, og du har en formuesfastsettelse på det som er kallet investeringsobjektet, på lik linje, eller egentlig hardere enn andre formuesobjekter. Så å forsøke å etablere en sannhet om at norske boligeiere ikke bidrar gjennom beskatning av bolig, det er feil. Vil du si noe også før vi går videre? Ja, gjerne. Karin Andersen holder jo liv i myten om at det blir stadig vanskeligere å komme inn i boligmarkedet. Faktum er, når du ser på SSBs tall, er altså at den norske andelen eiere er helt stabil over lang tid, siden 90-tallet. 83% bor i en bolig er da familien, og 90% gjør det en eller annen gang i løpet av livet. Så er det sånn at når det gjelder førstegangskjøpere, så er andelen også nasjonalt helt stabil de siste 10 årene. Dette har vi tall på som samfunnsøkonomisk analyse har knust for oss. I Oslo så har andelen falt litt, så den har falt ned på nasjonalt nivå.
Den er på 3,4% av total befolkning år for år. Og den har faktisk steget litt de siste tre årene, og det har selvfølgelig med pris å gjøre. Så det vi her snakker om er et Oslo-problem, men vi må på en måte brette opp noen av de lagene som ikke kommer opp i debatten. For eksempel integreringsutfordringer. 33% av Oslos befolkning er innvandrere, eller barn er innvandrere. De adopterer den norske modellen på samme måte som andre norske ungdommer, men de bruker naturlig nok lengre tid på å bygge egenkapital, har kanskje andre boformer, bor kanskje oftere sammen. Vi vet av statistikken til Oslo kommune at veldig mange velger å flytte sammen med venner, eller for å si det sånn, en kjæreste er veldig mye verdt i Oslo. Så vi har noen utfordringer i Oslo, ja, men de er ikke uløselige, og boligmarkedet i Norge fungerer fantastisk. Danmark, et samlet folketing fra høyre til venstre, har vedtatt lov mot parallelle samfunn for å bryte ned modellen for allmenne boliger, hvor 20% av danskene bor. Ghettofisering over lav sko, de river blokker, de begrenser hvor mange barnefamilier får lov til å bo der, og de har altså innført strengere straffebud i disse, som de kaller for ghettoer, disse områdene hvor disse allmenne boligene ligger. Det er dramatisk. FN har reagert på det, men hvorfor gjør danskene det? Jeg tror jeg da er nødt til å la dette bli svart på, selvfølgelig, for å få hode og hale i debatten. Karin Andersen, vær så god. Ja, det er i hvert fall sånn at mange av de jeg snakker med kjenner seg ikke igjen i det dere sier om hvor trygt og godt dette er for alle. Først skal jeg bare en sving innom det. Altså det vi har vært opptatt av boligmarkedet i Danmark er jo disse allmennyttige boligene som de nå har. Det er slett ikke ghettoer i det hele tatt. Det er altså områder der ungdom med vanlig lønn, altså for å si det sånn, det skal være boliger til den som står i butikken og jobber i barnehagen og kjører bussen også. Og de skal kunne bo både i Asker og Bærum, de skal kunne bo på Hamar, og til og med der er de ferdig med å bli for dyrt. Så vi er nødt til å gjøre noe. Det er den type modelltenking vi tenker. Da får du også mye mer miksa boligområder, der du ikke får sånn ghettofisering, og det er jo særlig liksom de rikeste som klumper seg sammen, og ikke vil være i lag med Sare, for å si det sånn. Det andre er, vi mangler den inngangsbilletten som mange av dem som har fullført utdanningen sin, har jobb, men ikke har rike foreldre, og som sitter med store studielån, og som har en lav begynnerlønn. De kan betale det lånet de ikke får, men de får det ikke, fordi de mangler den egenkapitalen. Da sier vi at det bør kunne nå brukes et startlån i Husbanken, fordi utgiftene de har til leie, ofte overgår det de kunne ha betalt ned på sin egen bolig. Og det er jo den smarteste investeringen noen skal gjøre. Så hvorfor vi skal fortsette med det, det forstår jeg ikke. Det andre er på skatt. Ja, det er riktig at det er gjort noen endringer nå på sekundærboliger og flere boliger. Vi kommer til skatt, men bare før du skal få lov til å svare veldig raskt på leiemarkedet. Du mener at det overhodet ikke fungerer? Jeg har ikke sagt at det overhodet ikke fungerer. Nei, okay. Jeg sier at det er en del det ikke fungerer for. Det er helt riktig at noen bor trygt i det, noen bor veldig utrygt. Og jeg er helt enig når pekefingeren rettes mot kommunene. Mm. Men det er også en pekefinger vi må rette mot Stortinget, som har laget en lov som sier at kommunene får lov til å oppføre seg som en hushai akkurat på linje med alle andre. Okay. Det er vi nødt til å regulere på en helt annen måte enn i dag. Da tar vi en runde på skatt. Hanna Gittmark, svaret ligger i masse mer skatt. Ja, det er selvfølgelig ikke hele svaret. Det er mange ting man må gjøre for å stoppe den raske prisutviklingen vi har sett i boligmarkedet og gjeldsopptaket. Men jeg mener at skatt er en del av det svaret, og Morten Meier er helt riktig at vi beskatter jo bolig selvfølgelig noe. Men vi har også store hull. Vi får disse store rentefradragene. Verdien er redusert fordi inntektsskatten er satt ned, og nå er jo selvfølgelig renta så lav at verdien også reduseres gjennom det. Men vi får fortsatt altså store rentefradrag, og årsaken til at vi får det er fordi det egentlig skulle vært en skatt. Det er derfor vi får fradrag for utgiftene. Det er litt sånn teknisk, men tidligere hadde vi det, men det ble regnet en inntekt av å bo i sin egen bolig. Og så ble den skatten fjernet, så det betyr at man får et fradrag uten da, å skatte. Og de som har de høyeste inntektene, de har de største lånene og de dyreste boligene, de får mest av dette. Det betyr at de med de rimelige boligene subsidierer gjennom skatten, de med de dyreste boligene, og de utenfor markedet subsidierer altså de innenfor markedet. Og dette mener jeg også bidrar til å presse prisene opp, fordi det blir lukrativt å putte så mye penger som mulig i bolig. Da jeg kjøpte min siste bolig, så hadde vi lyst på et rekkehus,
Og banken spurte, men dere har mulighet til å låne nesten 2 millioner til. Dere burde se dere om etter noe som dyre. Så sa jeg, men jeg har lyst til å bo her. Og så sa de, men det en veldig dum økonomisk investering. Så sånn fungerer dette markedet. Og derfor mener jeg at, og selv om vi skattlegger bolig nå i Norge, hvis man ser på de landene vi sammenligner oss med i OECD, så beskatningen av eiendom kjempelav. Så jeg har sett på potensialet da, ved å øke beskatningen til OECD-nivå, og det ca. 40 milliarder. Og da kan man sette ned skatten på inntekt, som både fra økonomisk teori og praksis helt åpenbart mye mer skadelig enn å beskatte eiendom. Man kan sette ned inntektsskatten med 3-4 prosentpoeng, mest til de som tjener minst. Det vil også ha en veldig god omfordelende effekt. Og hvor mye vil skatten på bolig øke? Det kommer an på hva slags modell man velger, så det må man selvfølgelig regne på. Man kan øke innenfor en reell gevinstbeskatning. I dag gjør det sånn at hvis du bor i boligen siste året før du selger den, som alle gjør når du skal selge en bolig, så betaler man ikke gevinstskatt. Man kan ha en egen statlig eiendomsskatt, øke verdivurderingen i formuesskatten. Så det flere måter å gjøre dette på. Man må velge den som både er mest effektiv, og som gir best omfordelingseffekt, det jeg har sagt da. Økt skatt, svaret, Torin. Nei, vi mener at økt skatt snarere tvert imot vil gi færre bolig, færre egenbolig. For det at en må huske på at det vil ramme både de som har egenbolig, og det vil ramme de som tenker på å få egenbolig. I dag, og så også blir det fremstilt som om det ikke er skatt i dag. Selvsagt er det skatt på bolig i dag. Og det som viktig å møte, som faktisk et problem, er jo spekulasjon i bolig, som bidrar til å på en måte oppta andelen med boliger, sånn at ikke andre kommer inn på dette markedet. Det må vi møte, og det blir møtt. Det blir møtt gjennom blant annet økt skatt på sekundærbolig, det å sikre at man faktisk, hvis man, det ligger i statsbudsjettet også, at hvis man har en veldig eksklusiv bolig, ja, da har man råd til å betale litt mer skatt, så det ligger inne som et forslag i statsbudsjettet. Og det den type innretninger man må se på, man ikke på en måte øker skatt på generelt grunnlag. Det vil absolutt ikke være en god løsning. Ja, Karin Andersen, litt mer skatt på leiligheter eller hus til over 15 millioner, det er kanskje ikke så dyptgripende forslag? Nei, altså det sier litt om på en måte hvor man legger seg hen på grensene nå. Mens hvis du tjener veldig lite, så betaler du faktisk ganske mye skatt i Norge på jobben din. Men hvis du altså eier kjempe mye eiendom og mange boliger, så er skatten veldig, veldig lav. Så Anna Gitmark har jo helt rett i at vi har et system som har blitt veldig skjevt. Og jeg tror ingen liksom tenker at man skal kaste om på alt på det, men altså vi må flytte noe av dette. Og det er jo veldig gode sosiale grunner til. Altså vi bruker jo veldig store summer. Jeg tror det siste summen jeg så var 33 milliarder inn i subsidier til boliger, men da er det først og fremst til de som eier gjennom disse skatte. Og det er jo ikke sånn at det er bare boliger heller. Du kan jo, altså jeg har nedbetalt bolig, jeg kan låne til hva som helst, og dere er med å spleise på det. Fordi sånn funker dette. Og det er jo, når vi da samtidig ser at det er behov for mye mer hjelp til folk som har lave lønninger, og de som virkelig er vanskeligstilte, så er det jo grunn til å se om vi ikke skulle liksom flytte litt på den offentlige pengebruken på dette. Den sosiale biten av det er kjempeviktig. Og så det siste. Jeg tror i hvert fall, det er veldig få økonomer jeg har vært borte og snakket med, som ikke mener at det hadde vært riktig å gjøre det sånn også, fordi nå plasseres for mye av privatkapital inn i eiendomsmarkedet og boligmarkedet, i stedet for å flyttes til industriproduksjon og annen type privat næringsliv som Norge trenger. Og det gjør at man får en skjevutvikling også på det området, og det er veldig alvorlig, og veldig alvorlig fremover. For vi trenger jo på en måte ikke flere folk som har enda flere hytter og enda flere sekundærboliger og alt mulig. Vi trenger at vi får brukt penger til å skape flere arbeidsplasser, og at alle har en trygg bolig til seg selv. Terje, dette må vi få lov til å, få lov til å svare på. Du skal få lov til det, hvis jeg får lov til å gi deg ordet. Tusen takk, Terje. Vær så god. Punkt 1. Den som velger å investere i sekundærboliger, blir skattlagt hardere enn om den samme personen investerer i aksjer i norsk næringsliv.
Så det er ingen skattefavorisering, snarere tvert imot. Det vi diskuterer er vel skattlegging av hjemmet til folk. Det må være utgangspunktet. Det er ingen subsidiering av folk som investerer penger i en sekundærbolig. Det har den sittende regjeringen fiksa. Det andre er jo at hvis du velger å innføre en statlig eiendomsskatt og flytte det du tar inn ekstra fra den gjennom å redusere inntektsskatten, så er det vanskelig å tenke seg at det ikke vil favorisere de som tjener mest. Det vil i hvert fall straffe de som tjener minst, for de betaler så lite skatt i dag allerede at det hjelper så lite å fjerne inntektsskatten fra dem. Er du pensjonist og sitter i en bolig som du har bodd i de siste 40 årene, som kanskje har en verdi på 5-6 millioner kroner, også etter hvert på Hamar, Karin, så sitter du med en inntekt som du betaler veldig liten skatt av. Men hvis du da skal bytte ut den lille inntektsskatten med en boligskatt, så vil du ramme de du egentlig ønsker å beskytte. Og det tenker jeg, det virker ikke særlig omfordelende. Så er det et viktig poeng til. Veldig, veldig kjapt. Jo, men det skapes et bilde av at vi nordmenn har begynt å putte så veldig mye penger inn i bolig. Hvis du ser på familienes plassering av penger i dag, og sammenligner det med hvordan vi plasserte penger for 20 år siden, så plasserer vi penger omtrent forholdsvis i de samme aktivene. Vi sparer omtrent like mye i aksjefond og bolig og andre aktiver som vi gjorde for 20 år siden. Så det er jo ikke sånn at vi har flyttet masse penger over i boligmarkedet på bekostning av andre ting vi sparer i. Ja. Før sjefen i Eiendomsmeglerforbundet får ordet, så du ristet seg veldig på hodet, Hanna. Altså dette med omfordelingseffekten, det er helt feil. Man kan løse dette, man kan for eksempel sette opp minstefradraget når man reduserer inntektsskatten. Og dette med folks hjem, jeg er så lei av den betegnelsen. Hvorfor skal det være noe annet å skattlegge folks bolig, eller hjem, hvis man vil kalle det det, for å på en måte komme bedre ut av den debatten, enn å skattlegge folks mat, skattlegge folks jobb? Jeg har tjent mer penger på å bo i min egen bolig og sove i min egen seng et år enn jeg gjorde mens jeg sleit på kontoret. Og det synes jeg er helt latterlig i et land som er så opptatt av arbeidslinja, av at vi skal skape verdier, så synes jeg at dette systemet er skjevt, både økonomisk og sosialt. Altså, denne debatten om virkemidler blir jo polarisert fordi at den er så ideologisk fundert. Jeg er mer opptatt av faktum, for jeg tror målet har vi felles, at alle skal bo godt og helst eie sin egen bolig. Vi mener at den norske boligmodellen, som er tuftet på lav skatt og stimulerer boligbygging, det er en stor likhetsmaskin. Fordi de aller fleste av oss er kapitaleiere. Sentralbanken har stått der og sagt, egentlig for å oversette, sagt at, og takk for det. For det gjør at vi faktisk står av denne krisen bedre enn de aller fleste land. Skatt, det å begynne å skatte primærbolig, sekundærbolig, ikke problem, det har vi vært med på. Å grosse opp skatten på sekundærbolig, men å skatte primærbolig for å løse et problem som ikke finnes, det tror jeg vil gå ordentlig galt av sted. Og så, når du snakker teknisk da, effektene, så vet vi for eksempel at rentefradraget tilbake i Brundtland-reformen i 92, skattereformen, da senkte man altså rentefradraget fra 48% marginalskatt til 28% flatt, og så de siste 5 årene så er den altså senket ned til 22%. Og da skulle man jo tro, da, med den logikken din, Hanna, at boliginvestering ville rast, men de har jo bare gått i været, siden, som alle vet, siden 1992. Økt skatt, det kommer til å skape ubalanser, det kommer til å øke bokostnaden, som Morten sier, og det kommer til å, tror vi, gjøre at folk bor dårligere, og flere kommer til å få ut av markedet. Så en ting til, Terje, før du får ordet tilbake. Husbanken er et veldig godt virkemiddel, men vi tror ikke at den skal konkurrere med kommersielle banker. Den skal brukes til alle disse vanskeligstilte familiene, og særlig disse barna og unge. Vi tror at man må se på andre virkemidler. Sånn som BSU kan gjøres bedre, sånn som boliglånsforskriften kan tilpasses for de med høy betjeningsevne, men som mangler egenkapital, for jeg er enig at det er forskjell på de som har foreldresstøtte og de som ikke har det. Okay. Det er mange virkemidler man kan tukle med, men ikke skatt, det har vi ingen tro på. Og det er ikke bare fordi at jeg representerer Meglerforbundet, fordi vi tror faktisk at norske modellen, den fungerer best ved å ha lav beskatning. Jeg skal snart gå til SV og Agenda, men Tore Leidsheim, du har ventet lenge nå, værsgo. Ja, nesten så lenge at jeg har glemt hva jeg ville kommentere.
Ja, det er mye her. Nei, som sagt, økt skatt på primærboligen, det kommer vi ikke til å bidra til. Men vi har gjort mye. Vi har gjort mye fra 2013 og frem til i dag, nettopp for å få en innretning som er riktig, som vil bidra til at man gradvis får stimulert økonomien til å gå over til investeringer som vi har behov for i en omstillingssituasjon som vi er helt avhengig av at vi får økt gründerskap, at folk får tilbake og at tilbakebetalt for investeringene sine på andre områder, og at man tør å ta den risikoen i å etablere noe helt annet og ikke bare være knyttet til sparing på egen bolig. Så det er viktig. Men startlån er jo en av disse ordningene som faktisk har vist seg bra, og som vi øker opp gradvis. Og det, jeg er helt enig med det som blir sagt. Vi må bruke startlån på en riktig god, treffende måte, sånn at vi, det bidrar til de som har behov for det, og ikke bidrar på en sånn måte at vi bare bredder det litt ukritisk ut. Og det er det som kanskje er den største uroen min når det gjelder boligpolitikken til blant annet SV og resten av venstresiden. Det er at det er litt ukritisk, litt sånn å skyte med hagl. Og det skal vi vokte oss for i den situasjonen som Norge står i nå. Vi skal være ytterst varsom og være meget grundig med vårt kunnskapsgrunnlag for alle endringer vi gjør, og knyttet til boligmarkedet. Huseierne og Eiendomsmeglerforbundet sier at du har feil medisin til feil tid. Ja, det er jo ikke annet å vente da. Altså, Huseiernes landsforbund har alltid vært mot skatt på eiendom, og jeg vet ikke, kjenner ikke historien til TNF på det området. Men jeg tenker at man må se på de realitetene vi har i Norge i dag. Selvfølgelig, vi har hatt historisk, som jeg også ser på i boka da, hatt en veldig god boligmodell som svarte veldig lenge på de utfordringene vi hadde. I dag er de utfordringene annerledes. Og i dag så er det sånn at vi har puttet masse penger inn i eiendomsmarkedet. Prisene er høye, det gjør at forskjellene går i arv, og det gjør at noen folk ikke kommer seg på markedet, og det gjør også at vi har et ekstremt høyt gjeldsnivå. Da må vi tenke nytt. Og selvfølgelig vil bokostnaden øke hvis man reduserer skatt på inntekt samtidig. Så tror jeg man vil komme ganske likt ut, og selvfølgelig må man gjøre dette over tid. Men når det er sagt, så er jeg også helt tydelig på at dette er ikke det eneste man må gjøre. Vi skal sikkert komme inn på det kanskje, altså tilbudssiden er jo kjempeviktig. Og det er det også å tenke nytt. Nå skal jo regjeringen komme med en melding om sosial boligpolitikk, og det er spennende å se hva de legger på bordet der. For her synes jeg vi ligger langt bak andre land i å utvikle nye modeller. Da. Vi har bare tid til at du 30 sekunder sier hva synes du er viktigst på tilbudssiden? På tilbudssiden tenker jeg det er flere ting vi må gjøre. Her er jo jeg opptatt av at reguleringsakten og byggetakten må åpenbart opp. Jeg mener det ansvaret er delt mellom kommunene og mellom utbyggerne. Og så mener jeg også at vi er selvfølgelig nødt til å velge, for eksempel i Oslo, da, der hvor behovet er størst, så må vi velge, vi må for eksempel bygge høyere og tettere, eller ta i bruk noen nye områder. Det er vi nødt til. Vi kan ikke, ikke sant, vi ser på når folk bor i store eneboliger på Smestad og ikke har lyst til å flytte. Når vi trenger kollektivknutepunktutvikling, så er vi nødt til også å ta hensyn til alle de som står utenfor markedet, ikke bare de som står inne i det, selvfølgelig. Så der trenger vi flere grep. Vi løper ut for tid, Karl, men en kjapp kommentar fra deg før jeg går til Karin Andersen. Ja, jeg bare sier at jeg tror tilbudssiden er veldig mye viktigere å diskutere politisk. Og det fungerer stort sett bra de fleste steder, bortsett fra Oslo. Og det kunne du sagt mye om. Karin Andersen, du skal få siste ordet. Behandling av statsbudsjettet nå. Hva vil du gjøre med det området vi er for å diskutere boligpolitikken? Hva kan vi vente? Nei, vi vil foreslå å åpne startlånsordningen for de som kan betale lånet, men ikke har foreldrebanken i orden. Det er klokt å gjøre, sånn at flere kan komme inn i den ordningen. Vi vil bruke Husbanken bredere og på tilbudssida, som blir nevnt her, til å få opp mer leie-til-eie-prosjekter, for det er jo en inngangsport for veldig mange som i dag blir alt for lite brukt. Og det vi kommer til å se på er, og selvfølgelig bostøtta, som vi har døttet som en stein. Færre og færre som får bostøtte bruker den til å finansiere egen bolig.
Det er et stort problem. Det er liksom mer og mer av den også inn i leiemarkedet. Så får vi se på skatten, sånn som det også blir sagt her, og så jobber vi med plan- og bygningsloven, for der må kommunene få mulighet. Altså det ene er, en av de tingene som virkelig har gått gærlig, er jo at kommunene har solgt unna eiendommene sine og tomtene sine. Men de må i hvert fall nå få endret plan- og bygningsloven, slik at de kan stille krav inn til utbyggerne, at det ikke bare skal være de dyreste, men det skal være blandet boligmarked inn i de prosjektene, sånn at vi ikke får segregering, og at det faktisk blir bygd boliger som blir brukt både til eie i det markedet som ikke har mye penger, men også til leie til dem som trenger det. Applaus til panelet. Ja, på vegne av Norges Eiendomsmeglerforbund og Selvåg Bolig, så takker jeg for i dag. Jeg synes det har vært en veldig interessant konferanse, så takk til dere som har sittet på kontoret eller hjemme eller hvor det nå er og har følt denne konferansen. Og ikke minst tusen takk til dere som kom, slik at vi fikk se folk igjen. Takk skal dere ha.